Selvkjørende elektriske busser kan bli et vanlig syn i regionen. Forus PRT mener teknologien utvikles så raskt at denne type busser kan betjene bussveien fra åpningsdatoen. Bussveien, når den blir ferdig, den bør gå med autonome førerløse busser i 2022. I to år har en selvkjørende buss blitt testet på Forus. Resultatet er over 6000 passasjerer, og av 1800 testtimer er 600 på vanlig offentlig vei. Erfaringen er veldig bra. Vi har holdt på i ca. to år med testing på lukket bane og ute i trafikken på Forus. Dette har vært helt fantastisk bra. Fra 1. juli kom Boreal inn som eier i Forus PRT. Selskapet har vært tidlig ute med elektriske rutebusser og ser store muligheter for selvkjørende busser i Stavanger-regionen. Boreal driver i dag med buss, båt og bane, og vi er veldig opptatt av ny teknologi og må følge med i tiden. Vi var først ute på elektriske busser i rute, og da ser vi at det beste miljøet på autonome kjøretøy i Norge, det ligger i Stavanger. Columbus og Rogaland fylkeskommune har også stor tro på at vi i fremtiden vil se busser med denne type teknologi som en del av kollektivtilbudet i regionen. Når det vil skje, er avhengig av hva tid teknologien er utviklet nok. Og så jeg tror det at den kraften vi med vårt store system, som jobber inn mot fylkeskommunale og kommunale bedrifter, med mobilitet, at vi kan få til veldig mye spennende sammen med Forus PRT. Skulle selvkjørende busser betjene bussveien, vil dette være en stor fjør i hatten for samarbeid mellom privat næringsliv og det offentlige i regionen. Det er en helt unik mulighet nå til igjen å sette vårt fylke i fokus med den første bussveien som har autonome busser i 2022.